Kjære kunde, som dere kanskje vet, er det noen endringer på vei i ISO 9001, kvalitetsstyring, og ISO 14001, miljøstyring. Endringene vil inntre sommeren 2015. Veritas har ca. 80 000 kunder globalt, som er sertifisert etter ISO 9001, kvalitetsstyring, og ISO 14001, miljøstyring. Vi ønsker nå å bidra til en god overgang for våre kunder. Endringer i ISO-standarden er normalt. Sist store endring var i år 2000. Da ble det blant annet prosessorientering og en mer tilpasset standard på ISO 9001 for våre kunder. Denne endringen var godt mottatt av våre kunder. Nå kommer det også nye endringer. Standardene følger utviklingen i samfunnet. Blant annet vil det komme krav om en større engasjement, samfunnsengasjement og bedriftenes samfunnsansvar og risikostyring i standardene. Våre revisorer vil bistå dere underveis i overgangen til ny standard. To af verdens mest populære standarder, ISO 9001 og 14001, er under revision og utkommer i 2015 med helt ny struktur og en række nye krav. OSAS 18001, som er standarden for helse og sikkerhed, er også under revision og gennemgår en større ansøgsløftning. Denne standarden kommer nu som en ISO-standard, endelig, og så kommer den først i 2016. Dette vil medføre, at de 3 mest brugte standarderne vil have en fælles struktur og en række fælles krav. Det helt store, som kommer til at ske, er, at alle standarderne får en fælles overordnet struktur, også kaldet high-level structure. Overordnet struktur vil altså være gennemgribende for alle standarderne inden kvalitet, miljø, helsesikkerhed, informationssikkerhed, food safety osv. I tillæg til kravene i den overordnede struktur vil hver standard have sine specifikke krav, som kommer i tillæg, men som ikke bryder med den overordnede struktur. Det, som er lidt interessant, er, at disse kravene allerede var på plads 2 år tilbage, altså i 2012, og flere standarder allerede har adopteret denne overordnede struktur, som eksempelvis informationssikkerhed og business continuity. Følgende: etablere et fælles sæt med krav, etablere effektiv procesledelse, adressere ændringer og behov for ændringsledelse, samt at facilitere og lægge til rette for bæredkraftig udvikling. Se lidt mere på den overordnede struktur. I stedet for dagens 8 og 4 paragrafer i henholdsvis ISO 9001 og 14001, har den overordnede strukturen nu 10 paragrafer. Nogle af de vigtigste ændringerne er følgende. 4.1 og 4.2 er begge nye og vældig vigtige kravelementer, og som ligger i organisationens kontekst. Med begrebet kontekst forstås omstændigheder rundt organisationen, det vil sige de udfordringer og muligheder, eller såkaldte risikoer, som bedriften står overfor, både eksternt og internt, for at kunne etablere et godt og robust styringssystem. Videre må vi vide, hvem som er interessenterne til bedriften, og hvilke krav, behov og forventninger de stiller for at kunne etablere et godt fungerende styringssystem. I paragraf 5 er specielt lederskab og arrangement forstærket. Ledelsen må i langt større grad tage ejerskab og aktiv deltagelse i en række områder, og et helt specifikt krav er, at topledelsen skal demonstrere lederskab og engagement. I paragraf 6 er der også relativt store ændringer, hvor risiko og kartlægning af relevante risikoer er kommet ind. Paragraf 7, som hedder støttefunktioner, har ingen større ændringer, men behovet for kompetence og bevidsthed er forstærket, og så er alt rundt støtteprocesser samlet her. Paragraf 9 og 10 indeholder få ændringer, men en del vigtige præciseringer og afklaringer af det, som længe har været intentioner i dagens standarder, men som nu er mere udtalt. Vi i DNV GL ser vældig positivt på den retning ISO-standard udvikler sig. Et sæt med fælles krav, som gælder for alle fremtidige ISO-standarder, vil gøre det enklere for bedrifter at indføre nye standarder, samt at etablere integrerede styringssystemer. På oversigten her ser vi, hvilke standarder, som allerede er tilpasset sig den overordnede struktur, hvilke som er under revision og hvilke som er i pipelinen. Dette var en kort gennemgang af den overordnede struktur, så lad os nu se lidt mere på de ændringer, som vi forventer at komme i ISO 9001 og ISO 14000. Første punkt.
risikobasert tilnærming som grunnlag for styringssystemet. I stedet for one size fit all-krav i standarden vil den nye metoden utfordre organisasjonen til å analysere sine risikoområder. Punkt 2. Et bredere syn på styring av risiko og muligheter, gjennom systematisk beslutning og overvåking av organisasjonens kontekst. Punkt 3. Sterkere vektlegging av lederskap og arrangement fra toppledelsen, med hensyn på det å ta ansvar for styringssystemets effektivitet. Punkt 4. Forsterket kontroll av ekstern leverte prosesser, produkter og tjenester. Her vil outsourced, eller det som på norsk heter utlagte prosesser, ikke lenger være et begrep i ISO 9001, men dekket av ekstern leverte prosesser. Punkt 5. Større vektlegging av planlegging og kontroll av endringer, inkludert krav om endringer i prosesser og nødvendige endringer i styringssystemet. Punkt 6. Prosedyrer er modernisert og heter nå dokumentert informasjon. Siste punkt, punkt 7. Krav i ISO 9001 som forsvinner eller erstattet av annen systematikk, er blant annet kvalitetshåndboken, som det ikke lenger er krav til. Forebyggende tiltak er ikke et eget kravelement, men en integreret del og sentral del av ledelse og risikostyring. Og det siste er at rollen som ledelsesrepresentant faller bort med forsterket ledelsesengasjement. Nå skal vi ta en gjennomgang av de viktigste endringene i ISO 14001. Der innføres 3 nye konsepter: supply chain, verdikjeden og produktets livssyklus. Samlet utgjør de 3 begrepene en indikasjon på et utvidet ansvar for organisasjonen, som nå strekker seg utover de fysiske og juridiske grensene for et selskap. Under planlegging og styring av verdikjeden krever standarden eksplisitt vurdering av oppstrøm- og nedstrømsprosesser. Eksempel på oppstrømsprosesser kan være fremstilling og transport av råmaterialer, eller en nedstrømsprosess kan være deponering av avfall. Punkt 3. Identifisering av miljøaspekter knyttet til produkter og tjenester i et livsløpsperspektiv. Punkt 4. Fastsettelse av hvordan prosesser i verdikjeden som er knyttet til de vesentlige miljøaspekter vil bli påvirket og kontrollert. Punkt 5. Vurdering av de vesentligste aspekter og risikoen fra verdikjeden som innspill til design og utvikling, eller til endring av produkter og tjenester. Oppsummert vil ISO 14001 ikke ha de store dramatiske endringer på eksisterende miljøsystemer, dog noe avhengig av i hvilken grad organisasjonen har forstått og tatt hensyn til de implisitte kravene som allerede ligger i eksisterende standard i dag. Slutt, og kanskje den aller viktigste endringen, er den fokus som er på bærekraftig utvikling, som er innbakt i den overordnede struktur, men som er forsterket i både ISO 9001 og i 14001. Mange ulike definisjoner på bærekraft og bærekraftig utvikling, men enkelt sagt handler det om å drive virksomheten på en måte som gagner alle, ved å ta hensyn til den økonomiske og sosiale utvikling, samtidig med et aktivt miljøvern, slik at vi ikke bruker opp jordens ressurser, men lar noe stå igjen til neste generasjoner. Vi i DNV GL tilbyr flere kurs i endringene i ISO-standardene. Kursene er spesielt utviklet med tanke på å forberede deg og din bedrift på endringene som kommer i 2015. Våre ordinære kurs i ISO 9001 og 14001 vil også inneholde oppdatert informasjon om endringene som kommer. Du kan lese mer om kursene våre på dnvba.no, eller ta kontakt med oss så vi kan hjelpe deg med å finne riktig kurs for deg og din